interiør sponsor det tredje NM løpet. Det fjerde løp, det V65 4 V5 1. De 12 på vei mot startstedet. Meter igjen til start. Bilen slipper feltet bort der igjen. Jonsfella som forsvant lenge før bilen slapp. Det fire Akos Leona som stormer fram Kringland Eriksen rett til tet. Inn i svingen med fem Kvåles Korona i ryggen utenfra. Seks Mister Sagan. Andre utvendige innleder sju Tippo Di Vittoria. Deretter to Mister Pagari. Bakfra kommer nummer 8, Flotating Device. Deretter i anspor 11, Wicked Surface. Foran i Shoshone. 10, Icarus Barsk. Lengre bak 3, Hunky Tank Woman. Innvendig 12, Dark Money. Avslutter gjør igjen Jons Fella, men det 4, Akos Leona som leder an. Åpner 500 meter på 15,1. Har en runde igjen til mål alldeles straks her. 4 Akos Leona i ryggen sitter. 7 Tippo Di Vittoria. Først i anspor 6 Mister Sagan. Utvendig andre par 5 Kvåles Korona. Tredje innvendig sitter 11 Wicked Surface. Fjerde pinnerspor 12 Dark Money. Fulgt av 1 Jons Fella. Tredje utvendig 2 Mister Pagadi. Fulgt i anspor av 8 Flotating Device. Nisho Shoni 10 Icarus Barska. Flytter av 3 Honky Tonk Woman. Johan Kringland Eriksen kjører for Jarle Morten Sørmo. 4 Akos Leona nedover den siste langsiden. Her kommer 5 Kvåles Korona via tredje. 7 Tippo Di Vittoria sliter litt med å henge på i lederryggen. 6 Mister Sagan fram lengden bak ledende. 4 Akos Leona. 1000 meter 16,2. I tredje spor 5 Kvåles Korona fartsetter. 2 Mister Pagari galopp for 8 Flotating Device. Inn i svingen på offensiven 5 Kvåles Korona som på vei til tet her nå for Solberg foran 4 Akos Leona. 5 Kvåles Korona foran 4 Akos Leona. 3 der 11 Wicked Surface. Forsøker gjør 2 Mister Pagadi lengre bak 9 Shoshone. Tidlig på oppløpet med 5 Kvåles Korona der fremme. Har en par lengre ned til 4 Akos Leona. Langt ut kommer 9 Shoshone. Det nummer 4 Akos Leona som kommer tilbake og angriper ledende nummer 5 Kvåles Korona. Lenger ut 9 Shoshone. 4 Akos Leona mellom hester. Johan Kringland Eriksen på vei til seier. 4 Akos Leona. Tenksarei dukker opp og blir toer med 11 Wicked Surface. Jarle Morten Sørmo. Johan Kringland Eriksen. Velkommen opp på seremoniplass. Kusken først, og det velfortjent. Gratulerer, Johan. Takk for det. Litt utradisjonell måte å vinne travløp på, eller? Ja, men det gjelder bare først i mål, så det blir riktig sånn. Det klart det. Litt mot startsida. Lynrask. Ja, det var ikke snakk om saken, så... Så det var utrolig enkelt. Og i siste sving og inn mot oppløpet her, forklare oss litt, hva skjer, hva tenker du? Nei, han ble litt sånn bedagelig, og Solberg kom i stor fart. Så lot jeg han egentlig gå forbi til slutt, men jeg merket tidlig at jeg kom til å slå han igjen, så det var en god følelse. Det din NM-debut. Hva sier magefølelsen så langt? Nei, foreløpig så har det gått bra, så vi fornøyde med det, så håper vi at vi kan senke noen poeng til slutt. Det er det første gangen din her på Vare Orkla, og hva tenker du om anlegget? Det var en utrolig flott arena, så det var sånn skulle vi hatt flere av i Norge. Og så kommer vi ikke ut om å snakke om Baldero din. Hva har vi i vinter? Ja, jeg tror han skal være i bra form. Han kjennes fin ut etter Solvall. Men det er klart det ble lite hester her, og Tangenborg sannsynligvis billig til tet. Så litt vanskelig kanskje kan være å vinne, men vi skal prøve å gi en kamp. Gratulerer så mye. Masse lykke til videre i dag og i morgen. Takk for det. Johan Kringland Eriksen, Jarle Morten, velkommen opp og gratulerer med seier her på NM-dagen. Takk skal du ha. Hva sier vi om hesten? Ja, bare kusken og Merra var flink begge to årene, så det kom ikke an, ikke var det. Jeg pratet med deg litt her tidligere, det er litt spesiell dame.
Ja, det jo det selvfølgelig, men hun var spor I første rekke I dag, og da regnet jeg meg ikke godt. Og snart fra start jo det bevisst før, så hvis hun fikk teten, så det sa hun til kusken at da har vi god tro. Hadde du like god magefølelse rundt siste svingen på oppløpet her? Ja, hun går til mål, vet du, og andre som fikk teten der, hun vet det hele litt tid, så jeg håper jo på det selvfølgelig. Gratulerer så mye. Takk skal du ha. Jarle Morten Sørmo, AKs Leona, Linda Hofstad-Eie, Johan Kringeland Eriksen satt I sulken.